Hei alle sammen. I dette kapitlet så skal vi forsøke å gi en kort innføring i den undervisningsmodellen som kjent som det omvendte eller det snudde undervisningsrommet, The Flipped Classroom. For å gjøre det så tenkte jeg at vi skulle forsøke å gi et svar på disse tre spørsmålene. Først, hva det for noe rart? Og så, hva sier forskningen om det? Og til slutt, finnes det noen gode grunner til at vi bør prøve det? Vi begynner i denne videoen med dette tilsynelatende enkle spørsmålet her. Hva et flipped classroom? Hvis vi ikke så forferdelig nøye på det, så går det an å gi et relativt enkelt svar på det spørsmålet. Da blir det noe sånt som dette her. Et flipped classroom, det et undervisningsrom hvor en, det som tradisjonelt har foregått inni undervisningsrommet, flyttes ut av det. Og to, det som tradisjonelt har foregått utenfor undervisningsrommet, flyttes inn i det. Hva det så vi typisk tenker på under dette første punktet her da, det som tradisjonelt har foregått i undervisningsrommet? Jo, det gjerne det vi kanskje kan kalle for informasjonsoverførende undervisning. Tavleundervisning eller forelesning, først og fremst. Altså en form for undervisning hvor læreren i sentrum, og hvor læreren yter sitt beste for å formidle et budskap effektivt til studentene, som på sin side tilskuere eller tilhørere, mer eller mindre aktive sådanne, kanskje oftest mindre aktive, i alle fall ytre sett og mye av tiden. Hva med punkt 2, det som tradisjonelt har foregått utenfor undervisningsrommet, hva det vi tenker på her? Her det kanskje naturlig å tenke på, først og fremst, den selvstendige jobbingen med stoffet, problem eller oppgaveløsning. Kanskje man kunne kalle det i noen sammenhenger for leksejobbing eller kollokviejobbing. Så kan man jo spørre seg, hva det som så magisk med å snu opp ned på disse tingene her? En klok professor her på bruket har jo bare halvt spøkefullt bemerket at det dette vi i gamle dager kalte å forberede seg til timen. Det ikke så dumt sagt nødvendigvis, både fordi det kanskje ikke sånn innmari superrevolusjonerende å flippe et undervisningsrom i denne betydningen, men også fordi studentenes forberedelse ses på som et helt essensielt element i flippingen. Allikevel så tror jeg vi skal se at det en del viktige nyanseforskjeller mellom et realt flippet klasserom og bare godt forberedte studenter. Noen ideer om hvor de forskjellene ligger får vi kanskje hvis vi ser på en litt mer forseggjort definisjon av begrepet. Den en slags syntese, eller et gjennomsnitt nærmest, av mange av de definisjonene som finnes i litteraturen så langt. Det også et forsøk på å være litt nøytral og beskrivende, snarere enn dissende eller bejublende. Og jeg synes i grunnen at den definisjonen fortjener å bli sitert i sin helhet, så her den. Flipped classroom, det refererer altså til a set of pedagogical approaches that, en, move most information transmission teaching out of class, og to, use class time for learning activities that are active and social, og tre, require students to complete pre- and or post-class activities to fully benefit from in-class work. Dette stemmer jo rimelig bra med den enkle definisjonen som vi så tidligere, men jeg synes det verdt å legge merke til noen elementer her. For det første, flipping omfatter altså en hel mengde ulike pedagogiske tilnærminger. Jeg tror en grei måte å oversette det på i denne sammenhengen at det finnes mange måter å flippe på. Det ikke én metode. For det andre, det som foregår i undervisningsrommet, det ikke bare aktivt, men det også sosialt. Og det tredje, det stilles krav til studentene om
hva de skal gjøre utenfor undervisningsrommet. Og disse momentene her tror jeg det kan være greit å ta med seg i bakhuet, og vi skal nok se dem igjen når vi skal drøfte praktiske råd for gjennomføring av flipping, tenker jeg. Så må vi også snakke bitte litt om en teknologi som vi foreløpig ikke har nevnt med et eneste ord, og som vi ikke skal fordype oss så veldig mye i akkurat denne kursmodulen her, men som det vanskelig å komme utenom når vi snakker om flipping. Og det da altså video. Ingen av definisjonene våre nevner video, og det rett og slett fordi video ikke noe essensielt eller definerende element i et flippet undervisningsopplegg. Jamfør, for eksempel det vi så i definisjonen sist, at det mange måter å flippe på. Allikevel så det nok ingen overdrivelse å si at de aller fleste gjennomføringer av flipping bruker nettopp video for å ha et medium som bærer den informasjonsoverførende undervisningen utenfor undervisningsrommet. Og til det kurskomplekset som denne modulen om studentaktive læringsformer en del av, så har vi også laget en modul om bruk av video i undervisning. Det en modul som passer utmerket godt sammen med denne modulen om studentaktive læringsformer, så vi anbefaler at du snuser litt på den også, hvis du kan. Ja, vi håper at denne videoen har gitt deg et lite innblikk i hva som ofte menes med begrepet flipped classroom. I neste video så skal vi forsøke å si litt om hva forskningen kan fortelle oss om denne undervisningsmodellen. Og et annet sted i modulen så vil du få se et konkret eksempel på et flippet undervisningsopplegg.